En av de mange nye friluftsskulpturene i Oslo er Nick Schjølls Sankt Halvard, byens skytshelgen. Anne Grimdalen har hugget Harald Hardråde i granitt. Krigerkongen som grunnla byen. Og som tidligere hadde fått et minnesmerke i Lars Utnes relief på Hardrådes plass i Gamlebyen. C.L. Jacobsens statue av Kristian den 4. Som flyttet byen vestover, regulerte den og ga den navnet Kristiania. Trønderen Tordenskjold slo den svenske flåte i Dynekilen og tvang Karl den 12. Til å trekke sin hær ut av Norge. Statuen er det eneste billedhuggerverk maleren Axel Ender skapte. Bergenseren Ludvig Holberg, komediedikter og professor i København, mellom universitet og nasjonalteater. Dyrevaa har gitt ham selskap med Henrik og Pernille. Christian Augusts minnestøtte på Bygdøy. Han berget Norges grense mot Sverige og døde som svensk kronprins. Karl Johans gate, oppkalt efter den fattige franske sakførersønnen som steg fra menig til marschall under Napoleon og ble konge av Norge og Sverige. Den festlige Karl Johan-statuen er utført av Bergslien. Krogstøtten, reist ved Nybrua i 1833. Stortingspresident Christian Krog samlet Stortinget til vern om vår grunnlov. Stattholder Grev Wedel Jarlsberg nær Bygde Kongsgård. Karl Johan-tidens billedhugger Hans Mikkelsen er mester på bysten og løven. På samme tid satte gårdeier på Grønland en stein for leietjener Ole Gudmundsen, som testamenterte alt han eide til opparbeiding av Nordbygata. Matematikeren Nils Henrik Abel, en av Norges unge døde. Gustav Vigeland har sett ham symbolsk som det seirende geni. Wergeland, vår store stridsmann for frihet og menneskerett, står i Studentelunden og er laget av Bergslien. Gunnar Utzon lar den innadvendte lyriker Welhaven sitte i stille eftertanke oppe på Briskeby. I Slottsparken finner vi Camilla Collett, Wergelands søster. Vigeland har skildret hennes frysende ensomhet i kampen for kvinnens frigjøring. De klassiske trekk hos juristen og statsmann Anton Martin Schweigaard er formet av Julius Middeltun. Statuen av nasjonalhistorikeren Pia Munch er utført av Stinius Fredriksen. På Kjerulfs plass møtes kunstnerne som skapte brudeferden i Hardanger. Dikteren Andreas Munch av Munthe Svendsen. Komponisten Halvdan Kjerulf av Middeltun. Maleren Adolf Tidemann av Ingebrigt Wik. Og maleren Hans Gude av Anders Bohr. Eventyrgubben Peter Christen Asbjørnsen sitter på Sankt Hanshaugen. Skolebarn samlet penger til statuen som er laget av Bergslien. Omkring Nasjonalteatret står Stefan Sindings monumenter av Bjørnson og Ibsen. Bergsliens statue av skuespilleren Johannes Brun. Stinius Fredriksens minnesmerke over komponisten Johan Svendsen. Richard Nordrock, Bjørnsons fetter. En av de første norske tonediktere som skapte sin musikk på et bevisst nasjonalt grunnlag. Vigeland skildrer her den sterke unge kunstner som trollbinder makten. Københavneren Kai Nilsen har skjenket Nansen-bysten ved rådhuset.
Ved Deichmanske bibliotek finner vi byster av Arne Garborg og Hans E. Kink. Begge modellert av Gunnar Jansson. Banebrytende for en ny sosial utvikling. På Olaf Ryes plass, forskeren Eilert Sundt av Mathias Scheibrock. I Vaterland, den islandske menneskevennen Olavia Johansdottir av Kristor Pettersson. I Torshavparken, sosialisten Fernanda Nissen av Wilhelm Rasmussen. Foran Sagene skole, pedagogen Anna Setne av Emil Lie. På advokat Delis plass, Asbjørg Borgfeldts monument over samvirkebevegelsen. Norsk-amerikanere har skjenket Paul Fjeldes monument av Abraham Lincoln. Det står i Frognerparken og bærer hans budskap om et styre av folket, ved folket og for folket. Stinus Fredriksens statue av Franklin Roosevelt ble reist av det norske folk efter frigjøringen. På Akershus står Per Palle Storms minnesmerke over nordmenn som gav sitt liv for fedrelandet. Kristoffer Borchs løver vokter inngangen til Norges storting. Ved Slottsparken utenfor Kunstnernes hus har Ørnulf Bast laget løver i lek. Løvegruppen på St. Hanshaugen er laget av amerikaneren Støitzer og er en gave fra en utvandret Kristiania-gutt. Ulvefamilien i Ila-trappen er utført av Dyrevold. På Ankerbrua står Dyrevås eventyrskulptur. Vesle fikk med fela. Kvitebjørn kong Valmon. Per Gynt. Og Kari Trestak. Asbjørg Borgfeldt har skapt oksefontenen på Torshav. Denne foren av Per Hurum ligger i Torshavparken. Vestkanttorget har fått gutten på delfinen av Sigrid Velhavenskau. Anders Svor har laget skulpturen utenfor Bislett bad og på Skillebekk. Den heter Bølgen. Fiken på St. Hanshaugen er av Ørnulf Bast, som også har laget fontenen Mor og barn på Sehestets plass. Den danske billedhuggeren Kai Nielsen er mester for Mor og barn i Frognerparken. På Drammensveien står mannen med nøkkelen. Den hører til gruppen Borgen i Calais av franskmannen Rodin. Den norrøne myten om rittet til Helheim har inspirert Gunnar Utzon.
Helhesten har fått sin plass ved sjømannsskolen på Ekeberg. Oslo eier et av verdens mest storslagne skulpturanlegg. Gustav Vigelands livsverk. Rådhuset er utsmykket av mange norske billedhuggere. Blant dem Dyrevaa med svanene, Alfred Seland med Vika 1880, Nils Flakstad med Fiskeren, Anne Grimdal med Tømmerfløtene. Et rikt arbeidsfelt for en ny kunstnergenerasjon.